God dagen! Da det tid for en ny video og et nytt spill på kanalen. Dette her Broforce, som dere sikkert ser. Og dette her månedens gratis spill på PlayStation 4, hvis du PlayStation Plus-medlem. Det et spill til, men det Flame Out eller noe sånt. Nei, jeg husker ikke hva det heter. Men dette her har jeg spilt så vidt det er. Jeg har spilt arcade-moden her, og jeg likte veldig godt. Det 2D side-scroller, sånn skytespill. Ganske likt sånn Contra og sånn, hvis du kjenner til det. Gammelt spill. Dette her ikke gammelt. Det vel det stund siden det kom nå, men det forholdsvis nytt på PlayStation 4, mener jeg. Ok, dette her har ikke vært borte enda. Jeg har bare spilt arcade mode, og da og da det bare sånn skyting eller på seg. POWs have been stranded in Vietnam. Nei, Vietnam. Ok. Da skal jeg redde dem. Gjør jeg riktig? Ja. Dette var nytt. Ja. Det som litt tøft at figurer og sånn, eller personer som spiller som i spillet her, basert på ganske kjente karakterer fra filmer, sånn som Rambo og MacGyver og, ja, her det Blade. Eller dette her skal forestille Blade, i hvert fall. Jeg husker ikke hva han heter for noe, men alle har sånn navn med bro i seg og sånn. Jeg synes ikke det sånn spesielt kult, men spillet da tøft i seg selv. Her kan den redde POWs, og nå redder jeg Bro in Black, som da selvfølgelig Men in Black, eller Will Smith. Og det en taunt-knapp, R1, av taunten sånn. Alle har forskjellige våpen. Oi! Han har den der pinglepistolen fra, det toeren? Nei, eneren. Jeg husker ikke. Og så noen granater, kanskje? Vet du, skal jeg teste dem da. Har du runding? Ja. Ah ja, det sånn der glemmesak. Memory wipe. Ok. What? Og så kommer det ikke opp hva han her heter. Det sikkert fordi jeg unlocket han fra før. Dette vel Bro Dread eller noe sånt. Han har altså en helt vanlig pistol. Så dette en boss da. Jeg har egentlig ikke opplevd noe særlig motstand i spillet her enda. Tøft. Jeg liker spillet ganske godt. Dette var ganske sånn tam bane. Nå spiller jeg som Rambo. Jeg antar at den heter Rambo eller noe sånt. Jeg har ikke peiling, men jeg gjetter at det tilfellet. Der det en dude på andre siden. Jeg kan skyte meg gjennom hele hele mappet. Sånn. Det litt dumt at jeg ikke kommer opp hva den heter for noe. Det sikkert fordi jeg har spilt det tidligere. Men dette liksom Arnold Schwarzenegger nå. Tenker jeg. Sikkert fra Predator eller Commando eller noe sånt. Eller var det han her, kanskje? Nei, fette fader. Oi, den døva, ja. Her har vi Mr. T. Fra en eller annen rolle. Sikkert fra... Åh, hva det heter for noe? Den der... Ja, whatever. A-Team. Her har vi MacGyver. Eller MacBrover, det den heter her. Litt uoppfinnsom akkurat den, da. Oi. Her har vi Chuck Norris. Han har hagle. Oi, jeg så ikke han engang. Veldig mye ødeleggelse i spillet her. Det kult. Ikke så mye musikk. Jeg trodde at jeg har spilt det uten lyd så langt tidligere, og jeg trodde det skulle være mer musikk i spillet. Men det er liksom det er mest musikk... på slutten. Blade liker jeg veldig godt.
Nei, det var ikke noe der. Jeg må liksom utforske litt da. Det er kanskje ikke så veldig mye vits i spill som dette her, men jeg liker å utforske samme fader. Oppi sånn. Der! Snake Broskin. Tøft. Det er vel han fra... nei, jeg husker ikke han heter den filmen. Det er Kurt Russell i hvert fall. Plissken eller noe sånt, er det ikke den heter den figuren? Snake Plissken eller noe sånt. Som for øvrig er blitt referert i... oi. I... Metal Gear Solid 2. Tidligere. Men offer... Hvordan skal jeg løse dette her nå? Hva er det som... Ok, han har målet å... cocktailene, hvis man skal kalle det det. Der, ja. Så har han en form for sniper, ser du sånn. Faen, dette går ikke. Oi, flaks at det var... bakke helt ned på her. Oi. Den der er tøff. Nå er jeg Rambo hatt. Det er Callum Rambo, jeg ser om de ikke har hette det i spillet her, men det er tydelig at det er det jeg skal forestille. Oi. Jeg vil redde en tell. Jeg skulle kanskje resette unlocks og sånn til den videoen her. Tenkte ikke over. Som sagt så er dette spillet gratis, så hvis du har PlayStation Plus da. Så jeg anbefaler PlayStation Plus til alle som eventuelt ikke har det. Det er absolutt verdt det, med tanke på at du kan spille online og sånne ting. Og så hver eneste måned så får du ett eller flere gratis spill, som du kan spille når som helst, så lenge du har et sånn der plussabonnement. I tillegg så får du rabatter på enkelte spill, DLC-er og sånne ting. Sånn eksklusiv rabatt på grunn av PlayStation Plus. Oi! Helt sånn der... Oi! Har det skjøt, ja. Judge Dredd. Jeg har enda ikke sett den nye filmen av den. Den remaken, eller hva man skal si. Kalle det. Oi, fader! Så hopper jeg rett inn i den. Vent! Oi, jeg døvde helt! Det har ikke skjedd før. Det er første gangen. Ja, ja. Samme. Oi, det var ikke så lurt. Der! Brominator. Når det kommer sånn intro sånn at det er, så betyr det at jeg ikke har unlocket den karakteren enda. Oi! Minigun! Det er tøft. Og det tok jo helt av. Hva er det som er superen hans, eller på seg? Ikke superen, men... Oi. Ja, fader. Jeg skulle kanskje ikke bytte. Hva med gjørs på dør med han her? Bruisers. Så det er altså en slags boss dette der da. Jeg har vært med på å ta en boss tidligere. Nei, kanskje ikke en boss, det er bare en spesiell type hero, kanskje. Ok, jeg skal døve med han her sånn at det kan være Brominator, vet du. Det er kanskje ikke så lurt, da. Nei. Kanskje for mye... Ah, fader, det var ikke lurt i det hele tatt. Oi, oi, oi. Der, ja. Konge. Der, ja. Det funket. Nice. Og det var det? Nei, fader!
Ah, jeg mangler å redde en dude. Ok, ta en bane til da. Så for det var det det. Ah, ja. Så jeg var ferdig med den her, ja. Ah, ja. Cambodium. Så må du finne på egne navn og sånn da, på landet. Det er litt tøft. Ganske artig spill. Litt sånn hjernedødt, men actionfylt. Nå spiller jeg ganske sakte faktisk. Kanskje jeg skal prøve å spille litt fortere, bare for å få enda mer action. Oi, action i det. Der er den jeg må redde. Oi. Sånn. Judge Dredd. Oi. Ups. Sånn da. Nei. Det er liksom de samme som går at. Det er litt kjedelig. Jeg vet ikke hvor mange forskjellige karakterer det er her. Det kan jo godt enda mange. Oi. The smell. Kom da. Her, ja. Det er bier. Veldig standard, rett frem skyting. Det er så støft. Nei, så sprengte jeg meg selv. Ok, nå får jeg testa den der superen. Åh, tøft. Da blir jeg til en sånn robot. Ok, så er det midlertidig. Kanskje den er udødelig da? Nice. Åh, nei! Åh, det var nærme. Oi, fader. Han kastet altså dynna mitt. Åh, den mørk. Så det var det. Nei, dette får vel det hele. Jeg tror ikke jeg har sett hva spillet her egentlig går ut på. På slutten så ramser de opp alle killsene du har til løpet av banen også. Jeg liker spillet ganske godt. Det er mindless fun, egentlig. Og anbefales, i hvert fall siden det er gratis. Så last det ned og prøv. Så det var det for denne gangen her. Takk for at du så på videoen. Ta det senere. Ha det bra.